God jul alle sammen. Vi er veldig glade for at vi kan feire denne digitale julegudstjenesten sammen med dere. For jula i år, den er jo litt annerledes og kanskje rar på mange måter. Men en ting som er fint er at julefreden og det gode budskapet om at Guds sønn kom til jorda for at vi skulle få bli kjent med Gud, det er akkurat det samme hvert år, korona eller ei. Og vi håper at dere skal få en fin og god jul med rolige og likevel innholdsrike dager. Noen har kanskje masse familie å være sammen med, og noen må i år feire alene. Men la oss prøve å være så nære som vi kan med den avstanden vi må. Og likevel så kan vi dele omtanken og kjærligheten med hverandre. La oss være stille for Gud.
Kjære menighet, nåde være med dere og fred fra Gud vår far og Herren Jesus Kristus. La oss be. Gode Gud, du bor i et lys dit ingen kan nå. Takk for at du sendte din sønn. Jesus har brakt ditt lys inn i vår verden. Hjelp oss til å ta imot ham med glede. La lyset fra Jesus skinne for menneskene omkring oss. Ved din sønn, Jesus Kristus, vår Herre, som med deg og den hellige ånd lever og råder, en sann Gud fra evighet til evighet. Amen. Ære være Gud i det høyeste, og fred på jorden blant menneskene. Nå deg din vise vei, vi tilber deg i Det står skrevet hos profeten Jesaja i det 9. kapittel. Det folk som vandrer i mørket får se et stort lys. Over dem som bor i skyggelandet stråler lyset fram. Du lar dem juble høyt og gjør gleden stor. De gleder seg for ditt åsyn, som en gleder seg i kornhøsten, som en jubler når hærfang skiftes. For et barn er oss født, en sønn er oss gitt. Herreveldet er lagt på hans skuldre, og hans navn skal være. Underfull rådgiver, evig Gud, evig far og fredsfyrste. Så skal herreveldet bli stort, og freden skal være uten ende over Davids trone og hans kongerike. Han skal gjøre det fast og holde det oppe ved rett og rettferdighet, fra nå og til evig tid. Slik lyder Herrens ord. Okay.
Vi skal lese dagens tekst fra evangelisten Lukas i kapittel 2 fra vers 1. Og det skjedde i de dager at det gikk ut befaling fra keiser Augustus om at hele verden skulle innskrives i manntall. Denne første innskrivning ble holdt mens Quirinius var landshøvding i Syria. Og alle dro av sted for å la seg innskrive, hver til sin by. Josef dro da fra byen Nazaret i Galilea opp til Judea, til Davids by Betlehem, siden han var av Davids hus og ett, for å la seg innskrive sammen med Maria, sin trolovede som ventet barn. Og mens de var der, kom tiden da hun skulle føde, og hun fødte sin sønn, den førstefødte, svøpte ham og la ham i en krybbe, for det var ikke plass til dem i herberget. Det var noen gjetere der i nærheten som var ute og holdt nattevakt over sauene sine. Med ett sto en Herrens engel foran dem, og Herrens herlighet lyste om dem. De ble meget forferdet, men engelen sa til dem, «Frykt ikke, jeg kommer til dere med bud om en stor glede, en glede for hele folket. I dag er det født dere en frelser i Davids by, han er Kristus Herren, og dette skal dere ha til tegn. Dere skal finne et barn som er svøpt og ligger i en krybbe. Med ett var engelen omgitt av en himmelsk herskare som lovpriste Gud og sang. Ære være Gud i det høyeste, og fred på jorden blant mennesker som har Guds velbehag. Da englene hadde forlatt dem og vendt tilbake til himmelen, sa gjeterne til hverandre, «La oss gå inn til Betlehem for å se dette som har hendt, og som Herren har kunngjort oss.» Og de skyndte seg av sted og fant Maria og Josef og det lille barnet som lå i krybben. Da de fikk se ham, fortalte de alt som var blitt sagt dem om dette barnet. Alle som hørte på undret seg over det gjeterne fortalte. Men Maria gjemte alt dette i sitt hjerte og grunnet på det. Gjeterne dro tilbake mens de priste og lovet Gud for det de hadde hørt og sett. Alt var slik som det var blitt sagt til dem. Kjenner du denne sangen? Fola, fola, blakken, gå nu inn i stallen din. Kommer vesle gutten inn og klapper deg på nakken. Stallen, slik vi hører om den i juleevangeliet, er et møtested mellom mennesker og Gud, mellom dyr og mennesker, og mellom hyrder og visemenn fra Østen. I Rjukan kirke har vi en stor og kjempefin modell av en stall som vi ikke har plass til her i Dal kirke. Og vi pleier å ha barnehagene på besøk i Rjukan kirke før jul, der vi går litt rundt i kirken og ender opp fremme i koret der stallen står. Og høydepunktet i den lille vandringen er å se Jesusbarnet i krybben og Maria og Josef. Alle kirker er opptatt av stallen på julaften. Jesusbarnet har gjort stall og krybbe til det aller beste stedet å være julaften. Vi feirer jul for å minne oss selv på at Gud ble født som et barn. Derfor tror vi på en kjærlig Gud. Ingenting skaper så stor kjærlighet i et menneske som et lite barn. Barnet viser vei, lyser opp i mørket og peker på forsoning. Derfor så skal vi glede oss, slik som englene på marken sa til gjeterne. En glede om at Gud kom til oss som et menneskebarn. Mange er på arbeid i kveld, mens vi andre går hjem og feirer jul. Arbeid må gjøres, uansett hvilken dag det er. Gjeterne utenfor Betlehem var også på arbeid og passet dyreflokkene den første julenatt, slik at ikke tyver eller ville dyr skulle skade dem. Det var ekstra viktig om natten. Folk hadde ikke så mye bra å si om gjeterne den gangen. Det var vanskelig å komme fra. De måtte arbeide mens andre hadde fri. Men så var det nettopp gjeterne Gud kom til mens de var på arbeid.
Midt på natten sendte Gud engler for å fortelle at Jesus var født. Gud lot gjeterne bli de første som fikk vite det. Gjeterne på marken kunne blitt værende der de var. De var opptatt. De var på jobb. Men de ble avbrutt, og avbrytelsen var så voldsom at de ikke kunne la være å gå for å se hva englene hadde fortalt dem. Noen tegninger av gjeterne på vei til stallen viser at alle sauene som de skulle passe på, også ble med, og etter hvert holdt samlet på utsiden av stallen. Gjeterne kunne jo ikke forlate sauene. Derfor ble de tatt med, så det var kanskje litt av en flokk å holde styr på midt i julegleden. Det var ifølge Bibelen Gud som kom nær, selv om gjeterne kanskje ikke hadde hatt så mye tid til å tenke på Gud. Da Jesusbarnet kom, så lot de seg avbryte, så de fikk se ham. Et av de gamle navnene på Jesus var Immanuel. Det var profeten Jesaja som kalte Jesus dette 700 år før Jesus ble født. Immanuel betyr Gud med oss. Engelen sa at en frelser er født. Barn i krybben er Gud med oss og verdens frelser. Når man får en julegave, så vil det noen ganger ligge en byttelapp oppi esken. Mor og far helgarderer og passer på at man i butikken legger ved en liten byttelapp. For selve høydepunktet for et barn er å åpne presangene på julaften. Man har lagt merke til gavene, formen de har, størrelsen, og tenkt sitt. Den esken ligner jo litt på en bok. Kan det være en dukke i den esken? For mange barn er det også veldig viktig å fortelle hva man ønsker seg, skriftlig. Man skriver en liste på SMS, og helt øverst, slik at det ikke er noen tvil om hva jeg mest av alt ønsker meg, så står det med blokkbokstaver og stor skrift «Kosedyr, blå elefant med snabel». En annen skriver «Tre tog, togstasjon med perrong». Eller «Legosett, politistasjon». For foreldre kan misforstå så lett. Derfor er det viktig å være så konkret som mulig. Og nedover på listen så står det som ikke er så viktig, det som ikke er så strengt nødvendig. For eksempel bordtennisracket. Jeg kan klare meg med den jeg har. Den er litt flisete, men den holder en stund til. Eller fargeskrin med 100 forskjellige farger. Og fordi jeg er far til 4 barn, så husker jeg hvordan jeg har tabbet meg ut på julaften. Fordi jeg kjøpte et kosedyr med feil farge. Eller improviserte i butikken fordi jeg hadde glemt ønsket listelappen og kom hjem med en liten gyngehest som jeg synes var fin, men den falt ikke i smak. Det er helt sikkert. Det ble et lite ramaskrik med storming ut av stua, og en pappa som forsikret utenfor døren til min yngste sønn med høy stemme at det var jo byttelapp med. Byttelapp, det er foreldres beste venn på julaften. Noen gaver kommer ikke med byttelapp. Slik er det med Guds store gave til menneskene på julaften. Jesusbarnet kom uten byttelapp. Take it or leave it. Her er Jesus, Guds sønn. Han har gode hensikter. Han er glad i deg, og han vil være en støtte i livet ditt. Og allikevel er det mange mennesker som ikke har tatt gaven til seg, og bærer en slags usynlig byttelapp i hjertet sitt. Vi mennesker bor på en fantastisk jord i et enormt univers, et av mange univers, forteller forskere oss. Jorden er et lite sandkorn på en strand, så liten er jorda i universet, og et menneskeliv er enda mindre. Det er helt umulig å si at det ikke finnes noen Gud. Det går ikke. Samtidig er diskusjonen om dette langt fra slutt. Når man er prest, så hender det at folk har lyst til å diskutere. Jeg kom inn i en stue en gang, og verten presenterte meg, og så satte jeg meg ved siden av en kar.
Det første han sa var navnet sitt. Det andre han sa var at han var ateist. Jeg tenkte at her har vi en med byttelappen fremdeles i lomma. Det kunne ha blitt en traurig samtale. Det tror jeg også at han tenkte, men det ble det ikke. Han spurte meg hva det ville si at jeg kalte meg kristen. Jeg svarte at for meg så betyr det at jeg ser og fortolker livet mitt i lys av fortellingene om Jesus. Men sa han, det kan jo også jeg si. Jeg gjør jo også det til en viss grad. Hva er forskjellen på deg og meg? Sånne ganger så kan jeg bli svarskyldig. Jeg vet ikke helt hva jeg skal si. Hva betyr det at jeg tror på Gud? Jeg har lært at tro er tillit, at tro er å sette sin lit til noe. Men jeg vet ikke om jeg setter min lit til Gud. Det blir så vanskelig å gripe. Religion er virkelig et vanskelig ord og tema. Da så mye lettere med Jesusbarnet. Et barn, et blikk, en hånd, en varm baby som fyller meg med takknemlighet og glede. Det kan jeg holde fast ved. Jeg må forstå det jeg holder på med. Jesus kom julenatt. Englene var der. Hyrdene på marken. Stjernen som lyste opp veien til stallen. Sånne ting. Derfor er det fint at vi har en stall i Rjukan kirke. En stall av planker som vern mot uvær. En liten kummerlig plass som allikevel blir en varmestue for hele folket. Og deg og meg. Et sted vi vender tilbake til hvert år for å minnes julegaven fra Gud uten byttelapp. For kanskje tro på Jesus også er et valg. Jeg velger å oppsøke kirken eller stallen. Og her er vi på julaften, på forskjellige steder med hver vår julaften, med litt tro og litt håp, tvil og anfektelser, med julaften, glede og Jesusbarnet. La oss be om at Gud kan styrke oss i troen, troen på Jesusbarnet, troen på kjærlighet fra Gud, troen på at vi skal klare denne tiden sammen, selv om vi er mye hver for oss. Kjære alle sammen, en riktig god jul. La oss sammen bekjenne vår hellige tro. Jeg tror på Gud Fader, den allmektige himmelens og jordens skaper. Jeg tror på Jesus Kristus, Guds enbårne sønn, vår Herre, som ble unnfanget ved den hellige ånd, født av jomfru Maria, pint under Pontius Pilatus, korsfestet, død og begravet, for ned til dødsriket, sto opp fra de døde tredje dag, for opp til himmelen, sitter ved Guds den allmektige Faders høyre hånd, skal derfra komme igjen for å dømme levende og døde. Jeg tror på den hellige ånd, en hellig allmenn kirke, de hellige samfunn, syndenes forlatelse, legemets oppstandelse og det evige liv. Amen. So we are wrapped up in blankets by the fire tonight. The lights are shining brightly on the trees outside. I look up at the starlit sky and I wonder what it's like to celebrate Christmas on the other side. Man, I am truly blessed. I wish that you could feel the same. So I'll send you this greeting in Jesus' name. Merry Christmas, everyone around the world.
La oss be. Jesus, du som ble et barn, vi gleder oss over at du har blitt født. Nå vil vi hilse deg velkommen. Du elsker alle mennesker. Vi ber om at du må være hos alle som har det vondt på grunn av krig, uro eller sykdom. Ikke minst på alle som påvirket av koronaepidemien. Vær hos alle som styrer og bestemmer i verden. Hjelp dem til å gjøre det gode og kjempe mot det onde. Vi ber deg i dag spesielt for fred i Betlehem og Midtøsten. Vær hos oss i hverdagen vår. Hjelp oss å holde fred med hverandre, og hjelp oss å dele julens glede. Vår Far i himmelen, la navnet ditt helliges. La riket ditt komme. La viljen din skje på jorden slik som i himmelen. Gi oss i dag vårt daglige brød, og tilgi oss vår skyld, slik også vi tilgir våre skyldnere. Og la oss ikke komme inn i fristelse, men frels oss fra det onde. For riket er ditt, og makten og æren i evighet. Amen. Like
is the most beautiful time of the year. Lights fill the streets, burn the summer cheer. I should be playing in the winter snow, but I'ma be under the mistletoe. I don't wanna miss out on the holiday, but I can't stop staring at your face. I should be playing in the winter snow, but I'ma be under the mistletoe. With you, shadow with you. With you, shadow with you. With you, under the mistletoe. Everyone's gathering around the fire, chestnuts roasting like a hot July. I should be chilling with my folks, I know, but I'ma be under the mistletoe. Words on the streets and it's coming tonight. Reindeers flying through the sky so high. I should be making a list, I know, but I'ma be under the mistletoe. You shadow with you, with you shadow with you, with you under the mistletoe. Shadow with you, with you under the mistletoe. Hey, love, the wise men follow their star, the way I follow my heart, and it led me to a miracle. Hey, love, but don't you buy me nothing, don't you buy me nothing, 'cause I am feeling one thing, your lips on my lips. That's a merry, merry Christmas. It's the most beautiful time of the year. Lights fill the streets, spreading so much cheer. I should be playing in the winter snow, but I'ma be under the mistletoe. I don't wanna miss out on the holiday, but I can't stop staring at your face. I should be playing in the winter snow, but I'ma be under the mistletoe. With you, shadow with you. With you, shadow with you, with you, under the mistletoe. With you, shadow with you, with you, shadow with you, with you, under the mistletoe. Kiss me underneath the mistletoe. Show me, baby, that you love me so. Oh, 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 oh. Kiss me underneath the mistletoe. Show me, baby, that you show love me so. Baby, love oh, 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 me so. Oh, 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 oh. Thank you.
Ta imot Herrens välsignelse. Herren välsigne dig och bevara dig. Herren lade sitt ansikt lyse över dig och vara dig nådig. Herren löfte sitt åsyn på dig och ge dig fred. Amen.